Hei sånn og sammen, hjertelig god jul. Hei sånn og sammen, jeg ville bare ønske dere en hjertelig fin jul, og jeg vil bare takke for året som har vært, alle nye bekjennskaper som jeg har fått, og alle nye vennskap som jeg har fått. Vi har fått et veldig godt samhold på Discorden min, og det synes jeg veldig hyggelig at dere med og skaper. Og så vil jeg bare takke for alle nye subscribere, alle nye seere, alle som ser på, og som har sett på siden jeg har startet. Og at dere tålmodige med meg, selv om det ikke kommer noen videoer for tiden. Men det vil egentlig bare det jeg ville si til dere nå i dag. Jeg ville bare ønske en riktig fin jul, og så en riktig godt nyttår. Ha det bra, og god jul igjen!